I 1981 bestemte kvinnebevegelsen i Latinamerika og Karibia seg for at nok var nok. De bestemte at 25. november skulle være den internasjonale aksjonsdagen for bekjempelse av vold mot kvinner. Kvinneorganisasjoner over hele verden feirer denne dagen. Og mange bruker denne dagen som begynnelsen på 16 dager med aksjoner for å bekjempe vold mot kvinner.